Jeg ga jo ut musikk også, eller ga ut en egen låt I 2010. Stemmer det? Og det var en av grunnen at jeg ikke ville tilbake, altså at jeg ikke ville være... Hva låt var det for noe? Don't Talk To Me heter den. Don't... Kan du synge den? So when you think you know the way to go, I'm better. You underestimate me, I'm not a fool for you. Ja. Men hvordan gikk den da? Hæ? Hvordan gikk den? Altså, det var før Spotify sine tider. Selvfølgelig, ellers hadde det vært en klassiker nå. Ikke sant? Ja, ja. Hadde på, I dag så hadde det vært på topp, ja. Nei, men, nei, nei, men vi, det var iTunes-tider. Ja. Så på en måte målet for hvor bra en låt gjorde var på en måte hvor havnet den på topplista på iTunes. Og den gikk jo til topps faktisk der da. Da folk kjøpt låta. Ja. Det jo helt sånn, altså, ja. Men tenk nå, at du vet jo, det den eneste måten å komme nummer en på Spotify topp 50 I Norge nå, det på en måte å ha en stor sosial mediestanding. Ja. Hvis du hadde gitt ut den låta nå, hypotetisk sett, så hadde den gått I hvert fall topp 10, kanskje topp 5, topp 1 I Norge. Og ikke si sånn, don't get me going. Ja, men det jo på en måte de mekanismene, da. Det jo så sprøtt blitt, så på en måte den influensekraften. Da. Så at du på en måte du får så pull på den låta du gir ut, at du ser alle de folk som virkelig mestrer det gamet her, og kommer til den, at du ser jo, kjendiser jo på den listene hele tiden. Ja, på de mestrene. Helt klart. Og det, ja, ikke sant? Og det så musikk har blitt veldig endret fra å være noe som basert på bare talent, ikke sant? Til å være noe som på en måte hele pakka rundt. Og, ja, ja, og det var litt derfor jeg kjente Jeg ga jo bare ut den ene låta, selv om jeg spilte inn, jeg tror jeg spilte inn to, I hvert fall tre andre. Det du og Mats Hansen har bare gitt ut en låt. Det liksom, ja, ikke sant? Det han og meg, One Hit Wonder. Ja. Nei, men vi spilte inn, jeg sier vi, så det meg og David Eriksen som var min manager da. Herregud, så ung du ja! Men likevel, jeg ser veldig lik ut av og til, synes jeg. Ja, her jeg ser, hoste på øynene. Ja, nå ser vi på et bilde av meg. Jeg vet ikke om folk vet at det hvis jeg er på Spotify. Vi skal se det, for jeg får kanskje ikke brukt et bilde her. Men er det ditt private bilde? Kan jeg bruke det? Ja, det kan du bruke det. Ja, ja. Kan jeg bruke det I podcasten? Nei, jeg har rettigheter, vet du. Ja, ok. Kjøp på det. Ja. Det et fint bilde. Men ja. Vi spilte inn flere sanger. Mm. Men for meg da, så var det for det første at jeg hadde gått I 9. klasse på ungdomsskolen. Jeg hadde reist veldig, veldig mye til og fra Oslo for å spille denne singelen. Mm. Tatt meg masse fri. Og det liksom ensomt, jeg spiller en og en strofe I det studio, mange ganger, jobber med en låt, alene på scenen, hadde liksom ikke team eller crew, følte jeg. Alle var så mye eldre enn meg. Mm. Jeg følte jo at jeg var gammel nok, jeg til å synge om liksom sånn, liksom crazy temaer. Men så kunne jeg liksom ikke det, for jeg var bare 14 år. Ja. Jeg følte ikke jeg passet ordentlig inn helt da. Og det der selvfølgelig når jeg ser, jeg husker noe av det som på en måte... Det høres sikkert fælt, men det som for meg virket litt avskrekkende, det var at altså jeg var jo I samme management da, som, eller hadde samme manager som Tone Damli. Ja, jeg ser det her. Signert av David Eriksen. Ja. Stjernesnekkeren. Ja, ja, ja. Står det I nettavisen. Han vet, han driver med han. Og så må jeg bare legge til, han har også jobbet med, hold deg fast, Aylar. Ja. Og Lindsay Lohan. Lindsay Lohan? Ja, wow. Visste du ikke det? Nei. Ja, men det er en kul greie. Det flest USA-eventyr hans, men det, sånn, det var liksom de han trakk fram. Ikke sant? Det et godt selskap. Men da var det også sånn at vi... jeg kjente liksom på at når jeg så hvor hardt Tone jobbet ikke sant, for å være artist, det var hele levebrødet hennes. Og jeg så den serien hennes med Tone, som gikk på TV2, husker jeg, på det samme tid. Mm. Hvor jeg så at hun reiste ikke sant, rundt på kjøpesenter I Norge. Og sang på kjøpesenteret. Mm. Og av og til så møtte de ikke opp synmarmange. Ikke fordi, ikke, sånn, ikke fordi de ikke liker musikken hennes, men fordi det sånn Norge Ja, det kommer få. Altså folk får ikke med seg at det en eller annen konsert på jeg vet ikke, Alta Amfi kjøpesenter. Liksom. Mm. Så, og det synes jeg så, for meg virket det som en sånn ensom og veldig, veldig, veldig beinhard tilværelse. Som jeg ikke turte å gå noe, jeg ville ikke gå noe mer inn I det. For jeg går veldig sånn all in på de prosjektene jeg har. Mm. Og så da var det eneste alternativ for meg egentlig da å være sånn, ok, men jeg vil heller være elev på skolen og ikke satse liksom på den artistdrømmen da. Mm. Og jeg tror veldig mange, ja, men jeg synes det viktig å gi kudos til de som faktisk artister, som de fader som de jobber på. Ja, det helt. Og så ser man ser bare det glamorøse delen av det, ser bare konsertene, og det virker gøy, og stå der og huet heie og få masse fans. Men jeg tror bak det, så det nok, altså når de går av scenen, så tror jeg man ofte føler på en viss ensomhet, og en sånn, ja, man hele tiden må veie det opp sånn, dette verdt? Ja, jeg vet hva, jeg tror det såpass, jeg tror dessverre skal jeg si det rett ut, altså veldig mange motivasjon til mange mannlige artister nok for å treffe groupies og damer. Altså det bare, jeg bare sier rett ut, så jeg tror det sånn der, det liksom en slags også trøst og begrensning, at sånn,
för karriären din är sån typ ja men jag har dratt lite damer och det var inte helt fånigt liksom för det är ju sån det är ju sån dragkraft och det har snackat med såna artister som du aldrig hört om. Mm. Jag vet inte varför det här är sån. Kanske du förklarar det mig men det är sån vi har sett hur de har konserter runt omkring landet så är det alltid nästan en jente fans som står och väntar sån hej ska vi ha ett marschbit. Ja, är inte det som åt det är sån där det är den pulling powern som artisten har liksom på ett sån konstnären. Och jag tror det är så på att dessvärre tror jag drivkraften till väldigt många artister för att de bara älskar den där att de kanske få drag på damer och att de kanske en gång får pengar men de bästa är ju de som bara driter I en biten där driter I det mesta av festingen går tillbaka I studio och jobbar med sig själv nya låter vad fan ska jag få det här upp att stå de kommer ju att lyckas men de på något som på något nyter liksom de små fruktkurven vi får det tror jag på något sånt det visste nu hen då. Ja ja men ikke sant, da blir de døgnfluer ikke sant da varer de ikke så länge ikke sant hvis de har fel motivation in I det alltså för jag tänker ju att älskar inte processen. Nej ikke sant de älskar inte processen där det är liksom helt tagline vår I den podcasten här. Det här blir helt suveränt att det här dra på föredragsturné vi bara sänder det på podcast liksom på skärm ta 5000 spänn och så Jag har liksom plakat med sån där quotes från den här podcasten med sån där enjoy the process, ikke sant? Enjoy the process. Liksom målet är inte målet är resan eller sån. Ja, nej. Det hörs perfekt ut. Mm, ja. 70, 80, 90 000 100 000. Ja, vi måste ta och kläckligt betalt för det här. Ja ja.